mini danse, vi vill se, mini danse, vi vill se, mini danse, vi vill se, mini danse. Ja, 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 gutta, jeg hørte det der så mange ganger fra dere. Dere tror jo det, at jeg bare fær på golfbanen og later meg om dagen. Men det ikke sånn. Nå skal jeg fortelle dere noe. Her i høst, litt grann sent ute, var jeg på vei på trening. For ned i garderoben, spurta opp på treningsfeltet. Og han gammel Erik i det røde, hva som møter meg der? Han Trond Solli i et boksskjørt. Hva det som skjer? Har det ramlet fra han Solli? Plutselig gikk det opp et lys for meg. Rosenborg skal jo begynne å spille samme fotball! Men det på Almas, det var sakerne. Tenk dere det, å få se han Bjørn Otto utfordre seg i eksotiske rytmer. Hun iført en tanga-truse. Wow, det må oppleves altså. Nei, folkens, lær dere samba og bli med Rosenborg.